This summer, for the first time in history, the beautiful riverbeds of Drammen will be transformed into the best EDM beats party you can imagine. Hva skal du til sommeren? Jeg vet ikke, hva skal du gjøre? Jeg skal på sånn festival som skal være her faktisk. Det var helt nyår. Aha, hvilke kommer hit da? Det han Josef Bamba, han Mats Hussia og Itai kommer. Itai? Mm-hmm. I am here. El Silander, DRM Click, DJ Fax, Mats Veslelia, Johan Gill, Joseph Bamba, E-Type, and local heroes, DJ Carlos and DJ Silence. Nå kan du være med i trekningen av 100 billetter som blir gitt bort til å være med på festivalen. Hvis du vil vinne, så tar du et skjermbilde av at du deler denne videoen på enten YouTube eller Instagram eller hva som helst. Send skjermbildet til post@bragnesfestivalen.no, så ses vi på Bragnesfestivalen. Ha det bra, folkens! There will be loudness. There will be energy. And there will be euphoria throughout the endless summer night.